This is the story about the Norwegian guys walking from Pratamnak to Jomtien every day. At least some of them are doing this. The distance is 10 kilometers, and when they do this every day, it's like walking in Norway from south to north and west to east in a year. The evening before this trip, it was raining quite heavy, so we like to show you some small cuts from what the rain did last evening. This trip goes from Pratamnak Søyfjord and out to Mamalang Beach, where we are now, and then it's the promenade down to Jomtien and all the way out to its dance property. The music you hear in this video is by one of the guys, Svein Finstad. Here the guys come to Jomtien, and there will be a small rest by the Kampai police station. The rest of this small video, you will have some small comments in Norwegian. Thank you. Da gutta ute og går igjen, og nå har vi konsulatet oppe til venstre bak. I bak den bygningen der. Her har vi en av gutta, så selger biller og snegler og kakelakker. Volleyballbane. Det er jo trivelig å gå her og rusle under palmene da. Da begynner vi å nærme oss slutten på, eller halvveis på turen vår. Så på venstre side her har vi jo skjelettet til The Beach. Hva heter det? Prosjektet til Vitsten. Så her stopper vi og tar en cola eller soda vann før vi snur og går hjem igjen 5 kilometer tilbake. Så da blir det noe å drikke på her. Pitstop. Pepsi, no. Pepsi, no help. No help. This is Coca-Cola. Coca-Cola. Ha det.
How are you tomorrow? Litt opprydding i kabler. Her har tydeligvis vært nordmenn godt slitt norske flagg. Vi flytter måltid til de som sitter nede og koser seg i strandkanten. Såkalt lykkelige gaten, kaféer og restauranter, blant annet Hotel Danmark. Og her er samlingspunkt. Så ta igjen og bruke. Nå er klokka 16:45 på lørdag ettermiddag. Sola skinner og temperaturen tipper ligger rundt 30 grader. Ja, da nærmer turen seg slutten. Så nå er vi på Somme massasje for å ta en øl og her er vi invitert inn alle sammen. Ja. Så nå blir det vel en fotmassasje eller en øl eller noe godt. Ja. Ok, takk for turen, gutter. Da, vi traff jo Arne på veien nå, da, så da takk for turen så rett. Ja, nå har vi fått noen medlemmer til i gågruppa vår. Vi er nå ferdig, vi har kommet tilbake til Pratamak, Søy 4. Så vi ses igjen i morgen klokken 3 på Somme City. Så da blir det en mil igjen. Takk for i dag. The trip and the video ends here. Thank you for watching, and you can see other videos on jumpianpeople.com. Thank you.